Foreldre, vi ringer nå våres aller beste venner, for nå skal broskene bare krasje flere senger. Mange av oss ender opp på gulvet hvis noen finner seg i et rom. Også når en av gutta går på rommet, da sier broskene å nei, å nei. Vi sier de nei og nei når de går på rommet. Når du er eldre, sønn, så vil du skjønne det. Hei, sønnen. Jeg skal da feste og krasje seng med de store gutta. Det gjør gutten min. Dra ut og krasje noen senger, for faen. Se, hvor skal jeg det? Thank you.